Da ønsker vi velkommen tilbake til hovedstudio. Da har alle vært i hvert sitt parallellseminar, og vi skal få en kort oppdatering fra de tre seminarene. Og da tenker jeg vi går rett på sak, og så ser vi om det er noen oppfølginger etter det. Da går vi til LNVK og Thomas Bjordal, som har første oppsummering. Vær så god, Thomas. Jo, takk for det. Da skal jeg dele sånn i all hast sammensatt presentasjon fra det som skjedde for en liten halvtime siden. Skal vi se. Og da er det altså lokal kompensasjon med vindkraftutbyggingen, som er det delseminaret som du var møteleder for. Ja, det stemmer. Et viktig poeng med å ha det inn i seminaret er det jo slik at vi ser at vi må få innredet et skattesystem også for vindkraft, slik at de negative sidene ved kraftutbyggingen blir kompensert der inngrepet finnes det. Det er fraværende for vindkraft i dag, og har vært en pågående diskusjon i mange, mange år. Vi har hentet inn flere interessante innlegg. Vi startet med Torfinn Oppheim fra Vasskraftkommunen, med de erfaringene de har fra et skattesystem på vannkraft. Torfinn sa noe innledningsvis med det her med at en kommune den gang og fortsatt for så vidt som sier ja til en vannkraftutbygging, sier jo på grunn av at fordelene er større enn ulempene. Og så sier de også noe om at fordelen er i all hovedsak at vertskommunens andel av verdiskapningen er av en slik størrelse, at det oppleves som en større fordel enn de ulempene som naturinngrepene og arealforslaget er. Så gikk en gjennom de forskjellige kompensasjon- og skatteordningene, så litt på konsesjonskraft som et system for vannkraft, og en konsesjonsavgift. Kan kort nevne der også at en av de større norske vindkraftutbyggerne har jo nettopp pekt på en slags form for konsesjonsavgift som en ordning som også kan passe på vindkraft. En grundig gjennomgang av de andre skatteinntektene, eiendomsskatt på vannkraftanlegg har man også på vindkraft. Det er jo ikke en kraftskatt, men en eiendomsskatt. Og naturressursskatten som når den kom var en god særskatt som en kompensasjon for bruken av naturressursene, men som da har behov for å endres og justeres både med tanke på dette her med prisutviklingen på den, og også utfordringen med at den går inn i inntektsutjevningen. Så ble det også sagt noe avslutningsvis om elektroner. Kraft er kraft, altså om den kommer fra en turbin som står i en vindturbin eller en vannturbin, så er det den samme kraften og prinsippet som må legges til grunn, at vertskommunen må få sin andel av verdiskapningen, og naturen som båndlegges må beskattes. Vi går videre til Torbjørn Eika, som holdt et innlegg av en sjefsøkonom i KS. Pekk litt på de generelle utfordringene verden står ovenfor. Og Norge for så vidt, økonomi og samfunn, med da global oppvarming, inntektsvekster går ned, utgiftene går opp. Og at vindkraft er også en del av kan være en del av løsningen. Men det gir også en del problemer. Vindkraft er essensielt for det at vi går fra fossilt til fornybar energi, både i energiproduksjon, men også i transportsektoren og industrien. Det gir litt inntekter, men det er få permanente lokale arbeidsplasser i de fleste tilfellene. Det er ikke alle kraftutbyggingene for vindkraft som er av en sånn størrelse som Fosen-utbyggingen, som gir betydelig mer. Men så er det også det med skatteinntekter.
Og så pekte han også på en del av dere her ulempene, som de miljømessige, åpenbare ulempene, men også det her med demokratiunderskudd og den lokale medbestemmelsesretten som oppleves som svak i veldig mange av de prosessene som nå pågår. Viktige poeng fra Eika her om at dette med lokal aksept og dette her med at du må øke inntektene i distriktskommunene som en kompensasjon for ulemper. I forhold til skatt peker jeg også veldig mye på dette her med at den viktigheten av den enkelte kommune bør kunne vurdere ulempene opp mot kompensasjoner og andre fordeler, deretter gi konsesjon eller ikke, og det gjøres jo også i dag, men for veldig mange kommuner i dag så oppleves vel ulempene ganske så transparent, mens derimot fordelene er usikre og lite forutsigbare. Spesielt det som går på kompensasjon, men også konsesjonssystemet og planprosesser. Avslutningsvis sier Torbjørn Eika at djevelen ligger i detaljene, også for grunnrenteskatt, som i utgangspunktet er krevende, men gjør man detaljarbeidet godt, så er det også en skatteløsning, en skatteordning som kan fungere for også for vindkraft. Ja, jeg tror vi bare går litt videre. Jeg har ikke så veldig lang tid, så skal jeg komme gjennom alle, så går vi over til Mats Greaker fra Høgskolen OsloMet, Handelshøgskolen OsloMet. Jeg har en bakgrunn fra Havbruksskatteutvalget og brukt en del av erfaringene der, eksempler fra erfaringene derfra. Og viser jo da til dere her med de forskjellige naturressursene som gir et opphav til grunnrente og pekt da på både petroleum og vannkraft og havbruk og sammenligner her opp mot vindkraft. Interessant å se hvordan grunnrenta fra kraftproduksjon har utviklet seg fra 90-tallet og fremover, sammenlignet også det med havbruk, hvor det har gått fra en lang periode i, hva skal vi si, kan ikke si kraft i vannkraften sin barndom, men du kan i hvert fall si det for havbruk, at det var varierende lønnsomhet og lite grunnrente grunnlag for havbruk, men man i de senere årene har sett en stor vekst og et godt grunnlag for grunnrente. Man kan også tenk dette litt ut fra vindkraft, som nå er egentlig, kan ikke si at det er i sin barndom, det i hvert fall kanskje i sin ungdom, at det kan være på sin plass å se også på grunnrente på vindkraft, all den tid at man ser for seg at også vindkraft kan ha den samme utviklingen som vannkraft og havbruk, og kan generere superprofitt etter hvert. Så det Mats nevner er jo da at grunnrentebeskatning bør komme på plass allerede i næringens barndom. Så påpenger han selvfølgelig det at du skal ikke betale grunnrenteskatt før næringen er lønnsom. Og presiserer også her med at vertskommunene må bli kompensert for de lokale ulempene gjennom kraftutbyggingen. Den bør ikke inngå i statens kommunefordelingsnøkkel, og på den andre siden så må den også være fradragsberettiget av grunnrenteskatten for skattyter. Så fikk vi inn avslutningsvis fra Norvea, altså bransjeforeningen, etter en Smith-Galoen, som vi har vært mye i dialog med over lengre tid, som han sa innledningsvis, så har da næringen Norvea har jo vært for innføring av en lokal skatt, altså naturressursskatt, i mange, mange år. Og har nå hatt prosesser hvor de har sett på andre ordninger for at det skal legges igjen mer lokalt. De er opptatt av at
få bransjen som sådan, da, som Norvea representerer, opptatt av å få miljøavtrykket ned, men også få den lokale forankringen opp. Det jo mildt sagt nødvendig å ønske dialog. Og mye mener de i forhold til plan- og bygningsloven og den diskusjonen om konsesjonsprosess gjennom energilov eller plan- og bygningslov, så sier jo bransjen selv at de mener at mye kan gjøres innen energiloven for å få prosess og inkluderingen god. Det samtidig så peker en jo på det som stortingsmeldingen mangler, at man skyver på lokal kompensasjon. En ball som OED burde ta tak i, sier næringen selv. Stortinget mener Norvea er villig til å ta tak i det nå, og at det er en mulighet for oss å få ta tak i det her. Det gode paralleller med vannkraft, selvfølgelig, og naturressursskatt for vind er de klar for. Men det er litt sånn spesielt å høre når skattegyter selv at de stanger hodet i veggen. Da. Og med veggen så sier den ganske tydelig at det er Finansdepartementet som står for den. Det er selvfølgelig forbedringer i den naturressursskatten som må gjøres før den skal innføres. Det med å tas ut av inntektsutjevninger, og det de klar for. Og man også, skal vel ikke si at de åpen for grunnrente, men de enige om å diskutere det. Og grunnrenteløsning, når den treffer reell superprofitt, det kan man være villig til å diskutere. Men også her treffer vi vanskelige fordelingsspørsmål. I tillegg så har jo da Norvea sammen med Energi Norge foreslått en litt på siden av kompensasjonsordning for å nettopp omgå Finansdepartementet og rett og slett foreslå kompensasjon som en del av konsesjonsvilkårene og hjemle det i energiloven. Det vil gi forutsigbarhet for kommunen, både kommuner og bransje, og kan relativt lett fås på plass i det departementet som forstår sammenhengen med energipolitikk, lokal verdiskapning og lokal kompensasjon, og er med på det. Det er vel det som sånn kort oppsummert, jeg aner ikke tida nå, for jeg ser ikke klokka mi, men jeg kan oppsummere sånn kort for vår del at utrolig viktig nå at man får på plass noe. Vi er jo som sagt lov til det gjennom et over tid fra flere politiske hold, gjerne i opposisjon, om at materiet skal komme på plass. Det er godt. Der, vi må bevege det mot en avslutning, men nå ligger jo det lysarket oppe. Ja, det er bra. Ja, jeg har et spørsmål. Ja. Så det jo en slags enighet om at vertskommunen bør få en kompensasjon. Slik jeg hører det, for det at et slik anlegg ligger i kommunens areal. Men er resonemanget at legitimiteten for utbygging vil øke? Det er det ene spørsmålet, og så er det andre. Er det da produksjonsvolum eller grad av ulempe som på en måte bør være grunnlaget for en vurdering av? Har du noen synspunkter på de to der, ganske kort på tampen? Ja, interessant det du sier der om er det produksjonsvolum eller grad av ulempe. Det er veldig vanskelig. Det er veldig forskjellig. Du forsvant for oss. Det er et eller annet med lyden her nå. Har vi noe kontroll på det? Hører du meg ikke? Nå kom du at, ja. Ja, bra. Grad av ulempe er jo vanskelig å definere, for det varierer. Det kan være folk som, altså kommuner som lever helt fint med vindkraft, og det kan være, skal vi si, områder av kommuner hvor man opplever som et direkte overgrep. Så det er lokale forskjeller som er vanskelig å klassifisere. Volum er en mye bedre løsning. Jeg tror at i de tilfellene hvor ulempene overstiger fordelene, så skal vi ikke bygge ut. Da vil du ikke få et lokaldemokratisk ja. Så jeg mener den riktige løsningen her er å gå og se på for eksempel på arealbeslag eller volum da, som en sånn parameter for å sette avgiften. Ja. Da sier jeg takk til deg, og så går vi videre. Vi går da videre til
Oppsummering fra det seminar som heter Regional planlegging sin rolle for lokalisering av vindkraftanlegg, og da er det Øyvind Hove som gjennomfører den oppsummeringen, og den ligger fremme på skjermen. Ja, takk for det. Vi begynner vel å nærme oss tidsfristen her, så jeg skal prøve å være kjapp. Det var en god runde, med, og jeg legger vekt på det, de erfaringene som Rogaland og Nordland har kommet med, og så hadde jo en god runde på det med regional plan og som verktøy i starten. Men erfaringene fra oppfølging til regional plan er da delte. Rogaland sin plan, den ble lite lagt til grunn, og som et eksempel der var det at de egentlig gjorde litt det som nasjonal ramme for NVE har gjort, og delte opp i ja, nei og kanskje området, og så viser det seg at da er det altså 40% av de konsesjoner som blir givet, kun 40% er ja-området. Og da kan en jo spørre seg hvor mye tid og krefter en skal legge på slik arbeid. Nordland hadde noe å bære erfaringer, men mindre omfattende. De hadde jo da en regional plan vindkraft, og i verken for eller imot. Det er viktig at virkningen til regional plan blir forankret bære, og det kan da skje på ulike måter, har skrevet her, ved bestemmelse i lov eller forskrift, alternativt til NVEs veileder. Men så er det dette her med at det må fremkomme at regionale planer blir lagt til grunn for vurderinget og konsesjon når den skal bli given, og at den fravikes fra regional plan må begrunnes særskilt. Fordi at det viser seg det at det å bli lagt til grunn, det blir kanskje lagt for mye til grunn, altså, eller for lite til grunn. Det er tidkrevende med regionale planer, og det skal være nytte til å jobbe med det. Behandling til innsigelser fra kommunesektoren, at det blir flyttet til KMD, og det er da for å sikre mer nøytral behandling til innsigelser, i stedet for at Olje- og energidepartementet og NVE sammen da vil bli sittende med å avgjøre hele konsesjonsbehandlingen. Det tenker jeg også er viktig. Klukka går, sier jeg. Regional plan i prosessen. Og støtte regionvis behandling til vindkraftkonsesjoner. Og dette her med at fylkeskommunene må ha en direkte deltages i den foreslåtte arbeidsgruppa. Det har vi jo pekt på tidligere med. Og at den da må ha en formell rolle i oppdatering til kunnskapsgrunnlaget. Og så vil jeg si det at uavhengig av altså en regional plan, så kan du si at da er oss på midten, og jeg var jo inne på det innlegget mitt med, at det må følges opp, både til fylkeskommuner selvsagt, men ikke minst til dem som er med og utformer den regionale planen, altså kommunene og alle de organisasjonene og organene som er i fylkeskommuner, men at det må følges opp fra sentralt hold med. For det at hvis det skal være et verktøy som vi virkelig kan dra og nytte til. Og så var det litt godt sagt fra Nordland. En ting, altså, det er viktig hva som blir gjort, men det er like viktig på hva til måte en gjør det. Og da handler det om forankring og den biten med. Det, ja, jeg tror jeg avslutter der. Du sier altså at, hvis jeg hører det rett, at regional planavklaring må være en forutsetning for konsesjonssaken. Oppfattet jeg det riktig da, eller at det er det som framkommer i seminaret? Ja, det må legges til grunn, ja. Du må vektlegge det i mye større grad. Ja. Men hvis det da oppstår en situasjon der disse arealavklaringene, der KS nå foreslår at de kan ligge til plan- og bygningsloven, hvordan vil du da tenke at en regional plan da avveis i forhold til en lokal arealavklaring? Vil det skille seg fra andre parallelle tema der det da er lokale planer og en regional planavklaring? Er det noe spesielt med det? Nei, det er jo det systemet vi må finne, da, tenker jeg. At man faktisk klarer å få de avklaringene og enighet i fylket, mellom kommune og fylkeskommune. Og da må man både tenke langsiktig og klokt. Bra. Det var en bra overgang til, takk til deg, det var en bra overgang til den siste, som da handlet om redskaper i plan- og bygningsloven for lokalisering og oppfølging av vindkraftutbygginger, som Gunvor
skal oppsummere. Vær så god, Gunvor. Ja, tusen takk. Og ja, det hører meg. Vi har hatt et veldig fint seminar der vi har hatt han Jan Martin Ståvik fra Aspland Viak, som har gått igjennom veldig grundig med plan- og bygningsloven. Og så har vi hatt Sigrid Stokstad fra Oslo Met, som nett har vært leder i en NBIR-rapport om koblingen mellom plan- og bygningsloven og sektorlovene. Er det den jeg trykker på? Ja. Og nå skal jeg være litt sånn kjapp oppsummering, for vi kommer jo tilbake litt til dette i morgen. Men liksom, hva er problemet? Hvorfor er det sånn at vi er så opptatt av å få dette innatt i plan- og bygningsloven? Jo, det som skjer nå i dag er at store avgjørelser om arealbruk, det skjer uten folkevalgt kontroll. Det vi gir, konsesjon blir gitt lenge før du får løyve etter kommuneplanen sin arealdel. Og det vil egentlig si at kommunene har nesten ingenting de skulle ha sagt her. Og Aspland Viak stilte oss spørsmål om hva er konsekvensutgreiingsregelverket til EU følt opp i de konsesjonene som er gitt. Og da, sånn som jeg ser det, så er en løsning det er at plan- og bygningsloven bli verktøyet for vindkraftutbygging, nett som i alle andre utbyggingssaker. Arealavklaringen skjer først for hele planområdet gjennom planvedtaket i kommunestyret på helt vanlig måte. Og så kan konsesjonsbehandling etter energilovet begynne. Konsekvensutgreiinga blir koblet med planprosesser, sånn som er i alle utbyggingssaker. Og nasjonalstaten har verktøy for å gripe inn hvis det skulle være gode grunner for det. Og derfor kommunene, og dette her er veldig viktig, kommunene får en mye, mye sterkere posisjon, men de får altså ingen vetorett. Og Sigrid Stokstad fra NBIR, hun var helt klar på at frakoblingen fra plan- og bygningsloven som skjedde i 2009, går stikk i motsatt retning av hva den forskningsgruppa som hun har ledet nå anbefaler for å styrke samordningen mellom sektorlovet og plan- og bygningsloven. Det var kort og gale, Kjetil, men jeg vet at vi er på overtid allerede, og vi kommer jo litt tilbake til dette på seminariet i morgen også. Bare to avslutningsspørsmål, Gunvor. Det er jo, altså, hva slags praktiske problemer gir det? Slik du oppsummerer det, at avklaringen for vindkraftverk i kommuneplanen kommer lenge etter at konsesjonen er gitt? Først og fremst er det faktisk et demokratiproblem. Det er et problem at kommunene kommer faktisk i en tvangssituasjon, ikke sant? Og de må endre kommuneplanen sin eller gi dispensasjon. Og OED påstår at når konsesjonen er gitt, så er det grunnlag for dispensasjon. Men det er juridiske uenigheter mellom akkurat det. Men altså, det er et demokratiproblem, sånn som jeg ser det. Og så var det er jo noe med disse arealprosesser, eller konsekvensen av at areal omdisponeres fra LNFR-området til bygge- og anleggsformål i kommunens arealer, og om det i dag blir konsekvensutredet. Kom det fram noe informasjon om det? Blir de EU-direktiva som er lagt til grunn her faktisk ført av energimyndigheten når disse vurderingen blir gjort? Altså, det som vi ble opplyst om av Aspland Viak i dag, er at han kunne ikke svare på alle konsesjonene som var gitt, men at faktisk de konsesjonene som er gitt etter 2006, de har dessverre ikke fulgt direktivet til EU. Da sier vi takk til deg, og da er vi ferdig med denne dagens økter. Dette seminaret fortsetter i morgen klokka 9, og det er den samme lenka de har brukt i dag som de kan bruke i morgen også. Jeg sier takk til alle som har bidratt i dag, og takk for at de der ute hørte på, og velkommen natt i morgen. Ha en riktig god ettermiddag.